Slik så det ut da Norge tok normalen tilbake. Gjenåpningen ble feiret over hele landet. Velkommen til lørdagsrevyen. I magasinet I kveld skal vi... Dette altså dagsrevyen 25. september 2021, og I dag kan vi faktisk stå slik. Ja, det kan vi. Det får være vår feiring av at meteren blitt borte. Andre har feiret betraktelig mer, for nøyaktig klokka 16 I dag spratt champagnen, konfettien gikk til himmels, og det ble nærhet. Dette har jeg gledet meg til å gjøre. Det klargjøres for mindre avstand. Her har jo da folk sittet og holdt meteren I siste halvandet året. Og her skal vi rett og slett bare fjerne alt av bord og soler og lage et svært dansegulv. Mange har nok savnet å kunne svinge seg på dansegulvet. Og nå ligger alt til rette for fest langt inn I de sene nattestimene. At det skjer på et døgn Vi tar imot utfordringen, kan man si. Jeg skal gjerne være litt mer klare. For dere forventer fullt hus? Vi forventer fullt hus. Det blir vel rundt 1000 mennesker her. Andre plasser var festen I gang sekundet klokka slo 4. I dag tar den ikke slutt. Altså, bare kjenn, du kjenner på det når du her. Når jeg bare sto og så utover denne forsamlingen. Vi var usikre på om det skulle komme 200-300. Og plutselig så sa noen av de som holdt på å telle fra taket. Nei, Petter over 1000 her nå. Så sa han, nei, det 2000 mennesker snart. Hva gjør dere? Og jeg sa, vi må bare ha mer champagne. Det var mange I hovedstaden som gledet seg over gjenåpningen. Nå vel egentlig bare planen å komme og ta seg en pils, og få opplevd hvordan det å ikke ha en meters avstand lenger. Det veldig fint, for da kan vi for eksempel gi en klem, og det veldig koselig. Det veldig koselig. I dag så blir det ute og teste dansegulvet og se om det hvordan Oslo ser ut etter pandemien. Vi satt jo her og klemte hverandre klokka 4, men vi var de eneste som gjorde det. Det var veldig spesielt. For jeg hadde satt sånn nedtegning på telefonen min, så tenkte jeg at nå skal vi feire. Det veldig deilig at det litt åpning, og at det liksom blir et vanlig liv igjen. Det var litt antiklimatisk nesten. Jeg så for meg sånn 17. mai nyttårsaften-stemning, men jeg sikker på at det blir skikkelig bra I kveld når hele Oslo ute. Så gjenstår det å se om man husker dansetrinnene før feiringen. Det ble telt ned til en normal hverdag I hele Norge I dag. 3, 2, 1, gå! Nå skal vi gå rundt, danse, klemme, hukke litt på dansegulvet, og ting skal bare bli helt normalt. Her fra ut I dag, og hele resten av helgen, så kan folk gå hvor de vil. De kan klemme på hvem de vil, og de kan spise den beste kaken I den beste kiosken. Brud må komme et hakk lenger frem, altså. Det tross alt du som... Hva det du vil ha ut av bryllupet ditt? Hvordan ønsker du bryllupsfesten skal være? Ja, det blir kanskje ikke sånn enmetersregel. Nei, det har jeg ikke tenkt på. Ja, da kan vi sitte sammen og prate. Så bra.
Ja, det har gått 3 timer nå siden gjenåpningen, og vi må ut og ta pulsen på det som skjer. Vi skal på restaurant I Storgata I Tromsø, og vi skal til den berømte Fargegata, eller Øvre Holmegate I Stavanger. Men aller først skal vi til Lillestrøm og Åråsen stadion, der andre omgang mellom LSK og Tromsø akkurat I gang. Tromsø leder 1-0, og som alle kan se på tribunene det masse publikum, og reporter Ali Iqbal Tahir, hvordan stemningen? Det gjenåpningsfest på tribunen, selv om resultatet setter en liten demper på det her blant Kanarifansen. Men de står tett I tett, de har danset, de har klemt hverandre, og de har I det hele tatt kost seg her på stadion. Og det har vært en helt annen stemning enn det man har sett de siste månedene og ukene, og en av dem som har vært oppe blant Kanarifansen, det deg, Ronny Hallén. Hvordan har det vært? Ja, det deilig å være tilbake igjen på feltet. Det fullt kjør på feltet, tett I tett. Det godt å være tilbake igjen. Hva den største forskjellen på å være fotballsupporter nå og kontra en uke siden? Nei, for oss her så det I hvert fall at vi tilbake på vårt felt I stedet for å stå bak mål med metersavstand og restriksjoner og koronatesting, så det utrolig deilig. Når du ser den gjengen her oppe, hvordan tror du det påvirker gutta ute på banen? Nei, jeg håper det påvirker dem bra nå, for nå ligger vi under 1-0. Så håper vi, nå skal vi spille hemmat, så da satser vi på at vi trøkker inn I mål igjen. Kanskje de ble litt nervøse fordi de ikke var vant til dette? Ja, det kan gå til henne, det vet vi ikke. Hvordan det oppe på tribunen der? Det deilig å stå sammen med de gamle gutta igjen og møtes de gamle kompisene igjen, og godt å være tilbake igjen. Du skal få lov til å gå ut til dine kompiser, så får du ikke sitte her med oss. Takk skal du ha. Det tilbake til tribunen for Ronny Hallén, og vi avslutter her fra Lillestrøm og Åråsen og drar til stedet hvor gjestene fra, nemlig Tromsø. Her I Tromsø det både god stemning fordi Tromsø gjør det bra på fotballbanen, og ikke minst her på denne restauranten hvor det begynner å fylle seg opp. Og Sindre Helmersen, hva det gjestene dine I dag sier til deg? At de helt vanvittig glad for å egentlig bare gjøre akkurat som de har lyst til. Altså, ingen en meter, de kan treffe hvem de vil, klemme hvem de vil, og henge ut her så mange de vil, ikke minst. Denne gjenåpningen, hva det egentlig har å si for bransjen? For bransjen så betyr det økt kapasitet, sikring av arbeidsplasser, økt skatteinngang til kommunene, og alt det som vi trenger for å leve et vanlig, men også lykkelig liv. Ja, for hva det som egentlig forskjellen på hvordan du kan drive restauranten din her nå I dag, sammenlignet med for eksempel forrige helg? At jeg kan slippe inn hvor mange jeg vil, egentlig. Og at hvem som helst kan sitte ved siden av hvem som helst. Økt kapasitet, som jeg sa, og rett og slett bare klam, god, herlig feststemning. Tror du folk kommer til å ha de samme dra ut på byenvanene som før pandemien nå, da? Det jo egentlig et godt spørsmål. Jeg tror kanskje det der går hjem med midnatt. Det blir spennende å se om det overlever, liksom. Det blir spennende å se om dra hjem ved midnatt overlever. Her det god stemning, og I Stavanger drar det seg til for å bli gatefest. Ja, det jo en sang som heter Dancing in the Street, og det det virkelig gjort I gang her I Stavanger. De jo danset I gatene siden de talte ned til gjenåpning av landet før klokka 4 I ettermiddag. Og som dere ser, det strålende vær. De danser I t-skjorta, det høy stemning, folk så bra. Og Tom Kjørsvik, når du ser på dette mannen bak Fargegata og dette livet, hva sier du da? Helt sykt, helt fantastisk. What's not to like? Det sånn det skulle vært hele året. Ja, det kanskje driver seg bare sånn der hele året, men I dag... Fantastisk. Ja, for dette trenger vi. Ja, dette trenger vi. Hvorfor spør deg også, Alexander, altså, nå har det vært halvannet år med koronarestriksjoner. Hvordan har det vært å drive her I Fargegata? Det har jo vært tøft, men vi har jo på en måte klart å snu oss rundt på den måten også. Og det vi gjør I dag, det viser at vi klar for å liksom, snu oss rundt på alle mulige måter. Så dette, du ser jo bare... Hvordan det står til her, så det ikke tenk på oss, det går fint det. Ja, for I dag måkner festen ut I gata. I dag måkner festen, det blir frigjøringsdag, rett og slett. Ja. Jeg regner med at dette kvelden her, det kommer til å vise godt igjen I kassa også. Ja, vi håper jo det da, men det ikke det handler om nå. Nå skal vi vise kjærlighet og være glad I hverandre.
skal ha det gøy. Vi skal ha det gøy. Alle I Stavanger har det veldig gøy. Og her kommer festen garantert til å fortsette ut I de små timer. Kan nesten ikke annet enn å ønske lykke til. Det ikke hver dag, det 11 minutter med jalla-stemning på toppen av Dagsrevyen. Men vi skal ta med oss...